dag skal vi lage focaccia, aioli og hummus. Når man har sånne skolegutter som Theodor her, så blir man ofte bedt om å ha med sånn enkel lett mat til forskjellige arrangementer, som for eksempel piknik, skolearrangementer, dugnader. Ikke minst dugnader i forskjellige varianter. Men det er jo ikke alltid så lett å vite hva man da skal lage, så derfor så tenkte vi å inspirere dere til en ganske enkel rett å lage, og som også er lett å ha med seg. Og de tre tingene vi skal lage er focaccia, aioli, hummus. Altså et brød, også en puré og en deilig dipp. Men all mat vi lager, Theodor, skal være smart, god og gøy å lage. Så vi skal prøve å gjøre focacciaen litt smartere enn vanlig focaccia, nemlig å lage grovt focaccia. Er du klar? Jeg er klar. Here we go. Focaccia er et brød som er veldig enkelt å lage, for alt skal bare oppi samtidig. Hvis man ikke har kjøkkenmaskin, så kan man gjøre det for hånd. Da må man elte i ca. 10 minutters tid. Så Theodor, da kan du få lov til å putte ingrediensene oppi. Det er altså vanlig siktet hvetemel, og så er det sammalt hvetemel, som da er sånn grovt. Og så er det tørr gjær, det er kjempeviktig, litt salt, lunka vann, det skal være litt sånn sydentemperatur, badetemperatur i siden, og alt kan du bare lempe oppi der. Ja. Ja, perfekt. Ja, vi må søle litt også. Så skal vi ha 1,5 skje med olivenolje. Og så skal den elte i da 15 minutter. Og mens den ruller og går, så kan vi begynne med hummus og aioli. Ja. Nå skal jeg vise dere et genialt eggeknusetriks. Nemlig å knuse egget uten å få skall opp i bollen. Det mange gjør, er at de knuser egget på kanten. Det må dere ikke gjøre. Dere må knuse egget på noe flatt. Se, du fikk en liten bulk. Den skal peke oppover, så drar du 2. Så legger du eggeblommen oppi den minste delen, så tar du resten oppi her. Ok, et lite hvitløksfeddetriks. Er du klar? Og vi skal jo ikke ha skallet. Den enkleste og gøyeste måten å få skallet, synes jeg. Og dette er lurt å øve på sammen med voksne. Så nå viser jeg jo først. For som du vet, en kniv har en skarp side og en mindre skarp side. Veldig skarp, ikke så skarp. Så vi tar den skarpe siden vekk fra oss, og så legger vi resten bare hånda oppå, og så presser ned. Sånn. Og da kan du rett og slett bare ta den av, og så skrelles den helt perfekt. Der, ja. Så skreller den av nå. Skal vi sjekke at du ikke er en vampyr? Du har ikke tenkt å kline med noen i løpet av dagen? Ok, Theo, da skal vi lage hummus. Og det er veldig enkelt, men det er et par ingredienser som er litt ekstra morsomt. Kikkerter, helt vanlige kikkerter, i en boks. Og så har vi litt spisskummin, som er et krydder. Man skal ikke ha for mye av det. Her var det en halv teskje. Et hvitløksfett. Og her har vi noe litt spesielt som heter tahin. Hva synes du lukter? Nøtter. Ja, det lukter litt nøtter, men det er faktisk sesamfrøpuré. Så vi nå også putter litt oppi her. Så tar vi en halv sitron. Og til slutt så skal vi ha litt olivenolje. 1, 2 og 3. Ja, det er så gøy! Ja, perfekt! Da skal vi altså prøve å lage aioli. Og Theodor, hva er aioli hvis du tar bort hvitløken? Majones. Her er det neutral olje, ca. 4 dl. Er ikke sikkert vi trenger alt, men det må komme i en veldig sånn tynn stråle mens vi bruker stavmikseren. Aller først så har vi da ca. 2 spiseskjeer med sitronsaft. Den oppi der. Så har vi da noen romtempererte eggeplommer. Ganske små de her da, men det er 4 små eggeplommer. Og så har vi litt fransk sennep. Og så har vi jo da 2 fedd med hvitløk. Og så tar vi først og blander sammen det litt. Blande. Ok, Theodor, du kjører stavmikseren. Ja. Du kan egentlig bare holde den sånn mens du kjører den. Og så kommer jeg med en tynn stråle med olje. Er du klart? Ja. Vær så god. Ta-da! Se den fine aiolien. Åh! Litt grann salt på toppen. Bitt litt grann pepper på toppen. Det ser litt sånn fint ut. Og så putter vi på en liten urt. Ferdig! Ok, da har focaccia-deigen fått heve i 40 minutter oppi bolla. Nå dytter vi den oppi formen, helt ut til kantene. Og det som selvfølgelig veldig viktig at man har smurt formen med olje, både under og i kantene. Sprinkle litt over her, og så har vi litt havsalt. Og da skal den få lov til å heve i 50 minutter til, før den skal inn i ovnen. Ok? Ja. Da har vi laget smart focaccia med deilig aioli og hummus. Så synd ikke var dugnad i dag, pappa. Ja, veldig synd ikke var dugnad. For da hadde vi hatt maten klar, så vi kunne ta med. Men vet du, Theodor, det eneste som bedre enn dugnad med deilig mat? Nei? Deilig mat. Det ikke dugnad, men jeg bare begynner å spise. Åh, så bra. Men bare for synd, da. Man kan sikkert finne på noen dugnadsgreier. Rydde i garasjen eller...